Det var nu du och... Nej, det är Kristus som var du här. Ah, ja. reload, bitch. Där. Vad du? Du så poisonade dig, ja. Ja, jag skiter ju elektricitet ut av shotgun. Hä? Ja. Ja. Du går feil vei. Jeg prøver å finne zombier for å vise det til deg. Ja, ja, drit i det. Se, gå, Maria. Der, ser du! Åh. Nei. Samma, my bitch. Ja. LOL! What the fuck var det? Jeg vet ikke, men det så morsomt ut. Han bare tok en sånn breakdance move, og så knakket han seg selv i to. Harlem break. Hæ? Harlem break. Tror det går rett vei. Jeg håper at det går rett vei. Det var burst strike den han gjorde. Det gjorde han noe. Det var sjakk, og denne var... Scheide, altså. Kommer du? Ja, jeg har bare et par ansikter å trø inn. Ok. Det er et kjent problem på denne øya her. Åh, han der stakkars nå på månen. Stakkars. Var det prins William? Jeg skjønner ikke, han har jo så masse penger. Hvorfor tar han ikke bare hårtransplantasjon? Jeg vet ikke, jeg bryr meg ikke heller. Jeg kjenner en du da som selger hår. Jeg gjør det. 50 kroner per kilo. Ja, Ville. Åh, shit. Det er ikke riktig, det er cirka 50 kroner år, eller noe sånt. Om ikke det. 50 kroner, what? 50 kroner kilo for håret sitt. Ja. Tror ikke du vokser en kilo hår i år en gang? Det er bare sånn køddering, en svenske. Her, kort bort til meg. Dritartig. Nei. Åja, kunne bare gå igjennom det. Ja. Du ringer en sånn transplantasjonsklinikk. Så sier han at Abdu har lyst til å selge håret sitt. Og så sier de til han, ja, men det er ikke noe hårbutikk her, det er en transplantasjonsklinikk. Ja, jeg transporterer det for deg gratis, ingen problem. Samme var det, de ringte til en random ninja. Var du borte her? Ja, jeg døde. Ah. You no support me, I die. Du springer bare vekk. Det er en random, de ringte en random ninja og spurte hvor han Mohammed var. Aha. Spurt de så mange ganger at han klikket saken. Det er ikke bra, det er ikke mine. Ikke satan. Nei, jeg skulle se på han dans. En dude Harlem-skikk. Der, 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 der. Kan ikke gjøre det liggende. Stå nå opp. Nei, ikke dø, stå opp. Dritt. Hør aldri etter. Jeg ser masse sånne hender på kartet. Ja, jeg også. Men jeg vet ikke om det er farlige hender, eller om det er ufarlige hender. Oi, faen. Så mye, kan jeg ta de hendene, eller blir de hender å ta med? Jeg tok... jeg gikk etter i han, og den viste meg en plass av canned food. Åh, har det byttet til sånne her... Gøye, fett quest igjen. Nei,
find Sylvia's house. Ja, jeg fant 10,000. Ja, men det var sånn som er der, det der. Hæ? Ja, la bare være der. Du går feil vei. Hvordan quest er du på? Du er på Family Ties. Se her. No shit. Hæ? The sea market is swimming with the damn fishes. Det er noen folk inne i bygningen her. Aha. Ja, det er en av. Dude, jeg står fast i mellom deg og døra. Ok, mellom døren har plass altså. You know, you were gone a long time. So, half for you? Let's trade. Level up. I need some diamonds. Han har litt med diamantene her. Det er Jorge, ja, det er Jorge. Får vi bare gi diamanter? Good. Hell no, jeg har ikke diamanter å gi han. Fuck han. Jeg får 8675 diamanter for det. What? Diamanter, det er penger. Jeg begynte å lure, hvorfor skulle du gi han en diamant og så få 70,000? Så han Jorge, han driver og trader illegal shit. Ja. Jeg sa det, jeg spiller var rasistisk. Hvorfor er det rasistisk? Hvorfor må meksikaner drive og selge? Det eneste som gjør det rasistisk shit, er at du dakker ned på at han er en meksikaner som holder på med sånne ting. Det eneste som gjør det rasistisk er at du tenker at det er rasistisk. Jorge er meksikaner. Ja, likevel. Eneste grunnen til at det er rasistisk nå er for at du mener at det er rasistisk. Det er jo det. Ja, da er du rasistisk. Hvorfor må meksikaneren drive og selge og kjøpe illegal shit? Det er mening i det. Ok, du, hvis du finner ut av det, gi meg en lyd. Jeg har funnet ut av det. Nei. Jo, for du sendte deg rasister. Jeg skal saksøke dem. Masse cash. Det hadde gått i USA da. Ja. Trykk på B, du. Trykk på B! Pick my diamonds. Jeg sendte diamanter over kjeft. Ja, takk skal du ha. Shit. Jeg sa det, så trykk på B. Hvor... Jeg vet ikke faen ikke du hadde en med zombier etter deg. Hva tror du grunnen er at jeg sier? Trykk på B! Trykk på B! Det er en høyere og høyere tone enn meg desperat hver gang. Ja, da burde du lære deg å drepe dem hver gang du ser dem i stedet for å spreng ifra dem og samle dem ihop. Ja, men alt du hadde tenkt å gjøre var å trykk på B. Ja, men jeg driver og chatter med en Jorge. Må jo med kompiser i spillet, for faen. Ok, vi er på jakt etter Noah her inne. Hallo? Etter? Noah. Du ser, Family Ties. Seriøst? Vi er på jakt etter noe? Ja. Nei, det var noe. Au. Ok, where are you? Vi trød inn trynene samtidig. Ok. Firing metal baton. I don't want that shit. Ikke? Nei. Yeah! Oh, bitch. You bitch, you. Jeg sprengt. Fuck that shit. Du får stå hjemme og clean med henne. Jeg har ikke lyst. Å, jeg datt over ende. Gå nå bort fra døra, din hardunge. Datt. Ja, nå må jo slutte å ha strøm hvis jeg kan gå. Nei, vi kan gå over da. Sylvias parents telefonbill. Faen skal vi med regn... Jeg betaler ikke regninger til noe. Jeg vil ikke betale mine egne regninger. Nå er vi ferdig her inne. Nei, vi må slå på alle radioene i huset. Ok. Gjør det du. Find Sylvias parents apartment. Ok, vi ser ut her. Da er vi opp først, for der er det noen.
Nei, det var ingen her. Eneste de kunne gjort det der mer komplisert på var find Sylvia's parents' cousin's house. Ok. Det var så mange folk det gikk hjemme. Jeg er trøtt. Ok, så ser jeg quest. Eller ser du trøtt? Nei, det ser vi ikke. Oh shit! Ok, der borte. Helt skjønt. Du er helt der borte. Faen, hva så? Hvor var du henne? Du bare forlot meg da. Jeg var og slo zombier. Nei, jeg må tjekke quest, sa jeg. Ja, det sa du ingenting til meg om. Å nei, trodde jeg gjorde det. Gjorde du det? Jeg trodde jeg gjorde det. Så, ok, den veien. Ah, døde zombier. Døde, døde, døde. Takk deg. Hva level er jeg nå? 57. Kuk i øyet. Kuk i øyet? Jeg fikk noe i øyet. Ok! Og det første du tenkte med å kikke i øyet. Jeg vet ikke noe bare random. Holy crap, jeg skal akkurat å slå til henne. Da. Oi. Hæ? Flammen kommer jo lenger og lenger bort til oss. Oi, var det noen bak oss? Spenn noe i flammen! Nei... Oh, bitch! Ja. Man kan smekke over kroppen. Hva er det deg det da, faen? Flygg ned alle trappen. Hva faen? Au! Så du at jeg hoppet og gjorde det? Ja! Han fikk tilbake på det der køttet hans. Nå må jo Lady at jeg ikke skal begynne å køtte. Det er faktisk når jeg hoppet opp i lufta og spenner de statene der rett over ende. Når jeg gjør det stående, så gjør de ikke det med en gang. Åh, ja, det er en stor jævel her. Jeg så det, jeg hørte det, han trødde. Ja. Åja, han tok deg? Ja. What the fuck? Hvorfor sa du ingenting? Jeg hadde ikke lyst. Han står bak på deg på livet og prøver å sprenge. Ok, tydeligvis er paraplyet gjennomsiktig for ham, for han prøver å spreng gjennom den og opp til meg. Åh, shit. Der, men! Legg gjennom meg! Fuck han, jeg går bak. Åh, shit, to for stamina! Shit! Der, men! Nei! Klart jeg selvfølgelig ikke hopper unna der. Nei! Bøll meg nå ikke, jeg skal revive han, din køk... Helvete. Han sto i veien min og spydde sånn at jeg ikke kunne revive deg. Ja. Store, ubrukelige jævler. Oi, han tok 20% av sverdet mitt. Oi, helt sikkert. Jackpot. I senga? Sleng igjen. Kuk i øyet og i senga. Jeg trodde du skulle ta livet av han i senga, jeg bare, hæ? Hva er det, Silvius Perens house? Ja da. Mistakes were made. Jeg tror navnet på tabben var Sylvia. Hæ? Jeg tror navnet på den tabben var Sylvia. Hvorfor brenner de allerede? For det brenner her. Hvorfor står de der, da? En dårlig plass å spawn, kanskje? Dude, mod her. Ok. Oi, du styrer meg der. Der. Det er så for orgasme. Ei heks? Satan.
Hun var vild i sengen. Hva ser du der var? Sylvias far. Det var moden henne. Der ja. Det er vist en homerun hot. Det er litt kukent når jeg ikke ser moden selv og bare står og ser på tomrommet og du bare, der ja. What? Not here. Yeah. At least, not alive. Alle radioene spiller samme sangen. Du? Hvem er jeg? Ser du det gule der? Ja. Hvorfor er det gult? Jeg vet ikke. Det må jo være noe spesielt. Kan vi gå bort til deg? Au. Kan jeg sette meg opp på deg? Ja. Så det er en fast objekt. Jeg tror kanskje det var bug. Grafisk bug. Men hvorfor akkurat den trekanten? Det vet jeg ikke. Det er Illuminati. Ok. Derfor er det en trekant. Hvis du ser veldig forsiktig, så ser du sikkert et øye midt i hele driten. Hva skjer? Fucking konspirasjonteori, piss. Kommer det? Har du prøvd å gå inn på skriv Illuminati baklengs på .com? Nei. Prøv å gjøre det. Bare prøve. Hva med feiler? Nei, jeg har trua på det. Du klarer det. Yay. Se, ok, da kan vi ta Crash. Det er det du gjør feil. Med en gang du kommer ut døra, så begynner du å sjekke Quest. Ja, det er derfor jeg har deg her. Det var jo en jævlig bra natt, Hans. Men det hadde du ikke sist gang. Da død du. Jo, du var der. Du, det er jo... 360. 360 slice. Ja, det går. Nice. Hva skal faen meg gjøre? Fuck meg deg. 360 montage. Riphide, yeah! Ogyo Mokes Laundry, kom hit. Nei. Madaf. Kom hit. Jeg er Fort Henderson. I don't give a fuck. Kom hit. Nei, vi kan ta det på vei tilbake. Dao. Det er zombier her. Jeg hører en screamer. Det er ikke jeg. Hva faen hadde Henderson i jævla slottet? Hva faen? Hvorfor sier de Serpau? Jeg vet ikke. Han er heroin. Takk, han kastet kniv på meg. Du må ikke komme hit med den brennende ravholdet dette. Ah, you bitch, you! Det er helvetes flammene på kroppen deres gjør mer damage enn de selv gjør. Det er en kiste inni... Ah, ikke så jævla bedritent våpen inni der. Faen, jeg skal dø, da. Body Eater? What the fuck? Oh, what the shit? Bare jeg går nært, altså. Hvor er damage? Aha. Ja. Jeg bruker skade. Styrstart. Nei, for stemme. Kom hit, Bogo. Fast shotgun. Ja. Skal du ikke spy? Nei, skal han faen. Jeg går bare sterke spy. Han var tydeligvis immun mot spying. Ja. Hva ser vi etter? Her. Find someone alive. Hvem som helst? Ja, antageligvis. Jeg trodde vi skulle finne en serpau. Ja, du sjekker der oppe. Det var ingenting. Jævligvis, ja. Så, vi finner ikke Serpau. Jeg vet ikke hva Serpau er for noe, jo. Du følger ikke med på questen, ja? Nei. De driver jo og prater om han Serpau. Okay. Han med de stygge brillene, han er i helikopter. Det er jo helikopter, dem er som krasjer her. Jeg fant området, hvis det er noe. Det er den ene scout de har.